gang du skal ha mulig drit, liksom. Nei, men det altså, jeg får ikke spørsmål om jeg kan si det før. Men jeg synes jeg ser det uten grunn med her. Men det jo ikke. Jeg ser mange til sport for dårlig pels. Ja. Oi! Nei! Oh. Det var veldig fint da. Det er så mye bedre fart enn det jeg har sett når jeg er på lenge. Tenk at du skulle gå bare gå på denne siden hele veien. Hvis du skjønner, springer på denne. Sånn. Ja. At du, hvis du bare bytter inn i slalommen, så springer du på den siden Sofie nå. Men du stiger fra deg i slalommen blinde før du er ute av slalommen, så springer du på denne siden. Ja, ja. Ja, det ser ikke du, men det er liksom en mulighet. Ok, ok. Klart.